3, 2, 1, velkommen til Nordpodden, Espen og Andy. Takk. Takk. Gutta på Hamar. Vi på Hamar. Igjen. Igjen. Never ending story, ja. Eller dere kommer bare igjen, det sånne der krabba, bare gnager dere gjennom landet. Helt riktig. Det så mye rart rundt omkring, vet du, så. Du, dere aktuelle med henlagt. Henlagt, ja. Hva det? Fortell. Det en sånn todelt sak. Det ene jo podcastserie som I ferd med å produsere akkurat nå. Og så det snakk om å lage en sånn 10-episoders filmsak som skal gå på en av de større TV-kanalene også. Ok, så den henger med dere ute I felten? Som henger med oss ute I felten, ja. Kult. Og navnet jo valgt fordi at 9 av 10 saker som vi borte gjerne henlagte saker. Det har vært innom politiet, det har vært gjennom domstolen, det jo mye arbeid som gjort, advokat og så videre. Men gjerne ha skurken enten komme seg unna, eller I hvert fall ikke betalt. Ja, ender masse arbeid, og så bare ender ut I ingenting. Helt riktig. Og så sitter du da på en måte offer igjen, og vet ikke sine armeråd. Armeråd. Ja, da bare råd, gutt. Og det jo det dere egentlig, altså jobben deres jo å ta tak I de tingene som faller gjennom systemet, og ikke blir ordnet opp I, egentlig, det? Ja, altså sånn, Kort fortalt så tror vel egentlig de fleste at man kan anmelde en sak hos politiet, ja. Og så blir det gjort noe. Ja. Men de fleste opplever jo at man kommer hjem, og så ligger det en lapp I posten som står henlagt på grunn av bevisstilling, ja. eller andre grunner. Ja. Og vi liksom oppe I flere hundre tusen saker I året som blir anmeldt, og de fleste av dem blir henlagt. Og bare I fjor I Oslo så var det vel 3300 saker som ble henlagt med kjent gjerningsmann. No. Yes, så det klart folk blir veldig fortvilet. De får ikke den hjelpen de føler de skal få, og hvis de har fått litt hjelp, så kanskje de får en domfellelse på en skurk. Da. Ja. Men så det opp til deg igjen da, å gå ut og prøve å få inn de pengene, enten via namsmann eller Lindorf eller andre. Og de skurkene flinke til å holde seg unna. Så når namsmannen ringer, så har de gjerne flyttet til et annet fylke, eller andre metoder som gjør at de kommer seg unna. Ikke sant? Mm. Det en sånn gjenganger at du har liksom at du har en type skurker som ganske god på det med type økonomisk kriminalitet og snike seg unna? Bare et såpestykke som bare spretter hånda hele tiden? Ja, det er flere type skurker, men de fleste av dem har lært akkurat det der, at det, som Espen pleier å si, det liksom, Norge et sånn svindlerparadis, for det skjer ingenting, og hvis du faktisk blir tatt og ja, økokrim og etaten liksom på deg, så har vi jo saker hvor det svindlet for over 100 millioner, hvor du får liksom 8 måneder I fengsel, og det klart, da blir det fristende for folk. Det ganske bra team som du har. Det nesten fristende for oss også. Dere må lære mange triks under veien, altså dere jo inne I mange saker, ja. Så du ser jo sikkert mange sånne smutthør da. Ja, jeg har jo begynt å skrive ned litt annet I forhold til kanskje blir en bok, og den boken har jeg tenkt å kalle 1000 unnskyldninger for å ikke betale. for det er så mange rare måter og unnskyldninger da, for å prøve å komme unna det man faktisk skylder. Da. Ja. Og ja, så det dukker opp noen nye nesten hver dag når vi snakker med folk. Ja. Ja, jeg tror vi får henvendelser flere ganger om dagen egentlig. Det noen saker som vi ikke tar I. Altså, et par som har skilt seg for et år siden, og så står inn en vaskemaskin. Hvis man skal hjelpe til det, det blir litt lite. Det blir sånn veskenapping på store senter-saker, sånne små ting. Ja, ja. Så det gjerne større ting som vi tar. Ja, og så må det være at det må base I en sannhet også. For mange ganger skal du sikkert bli kontaktet. Og så det egentlig kaffetvist og god bingo, bare rot, og så ser de at det er... Gunnar skylder meg penger. Ja. Ja, han fikk jo de, ja. Men har du papiret på det? Har du noe bankoverføring? Nei, det var jo cash da, 50-lappen liksom. Ja. Ja. Og det greier jo ikke å ta I, for det er ikke noe substans til å komme til Gunnar da. Ja, men faen, han har jo fått tilbake 25, ja. Det han snakker om. Ikke sant? Så, ja. Det er vanskelig. Vi må bare papirer på det vi skal gjøre. Ja. Mm. Ja, for dere opererer jo helt klart I en gråzone, altså der på en måte offentlige myndigheten ikke strekker til, og så kommer dere som på en måte sivile eller selskap inn på siden, så det veldig viktig for dere sikkert å sørge for at dere har skikkelig ryggdekning I det. Ja, vi kan ikke gjøre det på noen annen måte enn det. Det er klart noen vil kalle det en gråzone, dette ikke noe dere skal drive, men det jo politiets jobb.
Og det har de jo for så vidt rett i, men vi opplever veldig ofte at, at det blir henlagt. Og klienter som vi har, de river seg i håret, de vil egentlig ikke ringe oss. Det er liksom siste utvei. Men det er for gærent å se at pengene blir borte eller, eller andre ting i en sak, for eksempel. Vi har jo alt fra selskapsrett, konkurser, barnebortføring. Altså det er ganske vidt spekter. Men ja. Det er i fellesnevne for dem alle er at det er enten henlagt eller at det ikke blir gjort noe med. Da. Ja. Konkurser er jo veldig sårbare, fordi driver du en pølsebu, ikke sant? Du har startet en pølsebu på Hamar, du budsjetterer med 10 pølser, så klarer du å selge 5, så er ikke det kriminelt i det hele tatt. Nei, du går konkurs og ferdig. Ja, ja. Men hvis du siste dagen, når du går konkurs, bestiller 10 tonn pølser av Gilde, og så selger du det til alle naboene og Rema-butikkene i området der, ja. Det er svindel. Ja. Så det er mange måter å se ting på, og bostyrer, de har jo alt for lite penger egentlig i hver sak til å håndtere hva som egentlig ligger bak. Jeg vet ikke, var det i går eller i dag? Hvor garderobemannen, var det i går? Ja, i går. Garderobemannen går konkurs igjen 2 år etter, ikke sant? Ja, ja. Og de vet jo at de er på vei til å gå konkurs, de vet at de lever på kreditors penger, de vet at de tar imot penger fra deg som kjøper en garderobe, faktisk minutter etter at konkursen åpnet. Det er svindel. Ja. Det er ikke noe annet å si enn at det er svindel. Ja. Så, men vi har jo også saker hvor det ikke er svindel. Altså det, så vi kommer til, vi sier ikke kommer til kort, men altså vi bare avslutter saken, for det var faktisk ikke noe sak. Nei. Men motpart kan ofte tenke liksom at her er det helt garantert noe. Og den etterforskningen der, den koster penger og ressurser som politiet da ikke prioriterer eller ikke har ressurser til. Ja, og der har jeg pratet med noen jurister som er litt, og mener at politiet er litt i vinden forhold til evne og budsjetter til å etterforske, at mye av etterforskningen er for grunne, at folk opplever at det ikke blir gjort et godt stykke håndverk, da, og opplever da en frustrasjon i etterkant av det. Da. Jeg ser jo den saken, unnskyld at jeg avbryter, Espen, men den saken vi hadde nå på barnebortføring nå for noen dager siden, da var det jo veldig rart å se en fyr som går ut av et fengsel i Trondheim, som har sittet der halve livet, ikke sant? Og så blir borte, så er plutselig hele Norges politipatrulje på, ja. Mens en 4 år gammel gutt som ble kidnappet i en by i Norge, som forsvant til en annet europeisk land, der gjør de ingenting. Nei, du må snakke med UDI. Nei, du må snakke med konsulat i det landet gjelder. Nei, du må snakke med din advokat. Bla, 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 ikke sant? Og mor som da tok det barnet hadde jo forfalsket en underskrift av far. Far hadde 100% foreldrerett. Ja. Drar til passkontoret hos politiet og får utlevert pass på denne gutten. Ikke sant? Politiet har gjort en kjempebrøler i saken også. Ja. Og enda på viset at de har jo prøvd rettsaker i det landet det gjelder. De har liksom brukt mye midler selv. Da. Og brukt advokater og gjort det som politiet sier. Og vi var og besøkte de her om dagen, og da så det liksom det permer med dokumentasjon på den håndteringen med myndigheter. Mm. Og mens gutten er liksom et sted man ikke får tak i. Og da er det offeret sine permer, det er ikke myndigheten sin permer, det er han som har gjort jobben. Ja, gjort hele jobben. Så, men heldigvis, vi er jo ganske mange i systemet i dag, det er ikke bare Espen og meg, vi er vel 14-15 mann nå, og det er, altså, vi får jo daglige jobbsøknader, alltid fra advokater til politi og alt mulig som har lyst til å jobbe for oss, for vi gjør det der ordentlig. Ja. Det er ikke noe balltre og sånn, men det er litt sånn uortodoxe metoder. Har du noen morsomme historier du kan fortelle deg, hvis du har lyst på det? Ja, klikk til. Han ene var nede i, hva heter landet nede der da? Mellom Vietnam, Kambodsja. Ja, og lette etter en skurk der nede, så var det vanskelig å finne. Han hadde skjult seg bak, jeg kan få kaffe, takk skal du ha. Han hadde skjult seg bak noen adresser som ikke eksisterte, blant annet det var en rundkjøring vi fant som han bodde i da. Oi. Og det er litt komplisert for folk som leter etter han har svindlet masse folk i Norge, og stikket av dit, ikke sant? Til Kambodsja, så det er en norsk mann. Norsk mann. Ja. Ja, det er veldig ofte norske menn vi leter etter. Så, men der ender det opp med at han ikke finner det i rundkjøringen og horehusen og alt det som er adressene, ikke sant? Nei. Og så bruker han en sånn street-metode, tenker, ikke sant? Ja, for det, hvordan skal du ellers få tak i den? Så han tar 15-20 dollarsedler,
og tilkaller seg 15 horer, for det koster $5 å få en avsugning, ikke sant? Så han ga han dem $20 hver, og så bildet han mann, gå og finne han i en eller annen bar. That's it. Yes, så... Ja, sånne metoder kan vi også finne på å bruke da. Det går alltid. Ja, og så er viljen der, så finner du alltid folk. Ja da. Men når du har de der, si de gutta da, som er vant til å slippe unna, og så tar de bare de linnafbredene, hever det på peisen, og så kommer de ut i slåbrokken, og så står dere på døra. Det må være en liten reality-sjekk, at oi, denne gangen så var det ikke bare brev med frankert konflutt som kom. Nei, det er lettere å kaste det brevet og rive det i to og inn i søppelkassa enn det å få oss på døra. Da. Mm. Og det har jo skjedd at vi står på døra ganske ofte faktisk. Mm. Og i noen tilfeller så har det raskeste jeg har vært borte er at en fyr betalte da 345.000 i løpet av 5 minutter. Hyggelig. Ja. Og hadde jeg visst at det gikk så fort, så kunne jeg lagt på litt renter også. Ja, ikke sant? Men så har du de da som kommer ut og ikke eier noe til ting lenger. Alt står på kona. Mm. Ikke sant? Kona har aldri jobbet, men hun eier alt, hus, bil, båter og hva det måtte være. Ja. Ja. Og da kan det hende at vi må jobbe vel og lenge for å kunne komme inn til kjernen til velkomne. Ja. Og vi representerer jo da normalt bare ett eller to krav. Ja. Så hvis han da for eksempel skylder 20 millioner da, og så kommer vi med et krav på 3 millioner, ja. Så er jo det mye lettere å gjøre opp de 3 millioner kronene, og så glemmer vi alle de 17, for det er ikke vår jobb. Det er ikke deres jobb. Og i den sammenhengen så får vi en del kroner. Så det må på en måte være på døra, være aktiv, gjør at du kommer øverst til regningsbunken. Ja. Altså hvis det er et stort bo som skal, altså at han skylder 20, men tre av dem er til dere, så tar han dere først, og så driter han litt i Lindorf etterpå. Ja, man driter i det, vet jeg ikke, men i hvert fall så han vil jo kanskje få problemer senere med de andre selvfølgelig, men da har vi fått det vi skal, som vi har representert, da er vi ferdige om han svindler videre, det er ikke i utgangspunktet vårt problem. Og det som er kjedelig, som vi kommer tilbake til hele tiden, det er jo at den vanlige mannen som da har vært med og blitt lurt, eller har vært med på et opplegg med og skal være investering eller sånt, han går jo inn i det fordi at han har troa på det, og han stoler på vedkommende på andre siden, og han har pengene og muligheten til det. Og så kommer det et punkt hvor det da skjærer seg. Mm. Og han går kanskje da, bruker advokat, og så går det 300.000-400.000 bare i advokat, og så er den heldig, så tar politiet tak i det. I de fleste tilfeller blir det helt som vi nevnte her, blir jo saken henlagt på grunn av bevisets stilling. Mm. Og så er vi tilbake da, hvor blir en rettssak, og så har han plutselig da kanskje like mye i gjeld eller utgifter til advokat som til det han skulle hatt. Ikke sant? Ja. Da blir det ikke ennå. Men det er jo noe jeg tror veldig mange lurer på, som hvis den på en måte går alternative veier da, for å få oppnå rettferdighet, er jo på kostnadsspillet. Altså fra gammelt altså, har vi alle hørt om noen kunne dra på seg dumme bøter, altså hvis du oppførte deg dårlig med den personen som skulle hente inn penger, var for treg og sånne ting, men renter og sånne ting, hvordan er regelverket, hvordan forholder det? La oss si hvis jeg skal, at det er en som skylder meg 1 million da, og dere skal hjelpe meg inn med det, har dere på en måte en type fast fee, eller ser du an jobben hvor komplisert? Det går litt på begge deler egentlig, fordi altså vi kjører helt vanlig streit, det er lovlig rente. Ja. Ja, og går med sånn, altså det skal ha 25% rente for eksempel, det kan du bare glemme. Ja, ja. Det går ikke, men vi kjører vanlig, det ligger mellom 8-10%, det svinger jo litt. Ja, ja, ja. Og så undersøker vi selvfølgelig hvordan det er stilt med velkomne som skylder pengene. Ja. Om det er med midler der, er det ting vi kan hente inn på et eller annet, om biler eller hva det er for noe. Så det er en god del jobb. Så det som vi gjør, da legger vi opp et tilbud, da, for å si det sånn. Yes. Hvor at vi sier at for å kunne gjøre det her, så vil det bli en kostnad på sånn og sånn. Mm. Og så er det en total prosent ut av det vi greier å få inn da.
Ja, for det vil jo, som du prater på, også hvis kroppen har støkket til Kambodsja, da, så skjønner jeg det, at hvis dere skal ha tak i den, så er jo det nødvendigvis både med tidkrevende og økonomisk. Og så har vi da stakkars Andy som må ned og gjøre legworken og researchen på de bare, og det er jo ikke gratis. Det var ikke jeg som dro denne gangen, men jeg har vært i mange andre steder, ikke denne. Ikke denne. Nei, så det er ikke noe fast fee, liksom at vi tar 50% av beløpet uansett. Dere ser han jobb til jobb, ja. Og så gir dere på en måte et vanlig, samme som jeg skulle ha hatt en kjøkkenfornyelse, eller garderobebanen, ja. Så får jeg et anbud, ja. og så forholder vi oss til den delen av avtalen. Riktig. Men ligger dere ute med en risiko? For det, poenget er, la oss si, hvis jeg da dytter dere inn i Kambodsja, skal hente inn opp 1 million, dere har masse etterforskning, bruker mye kontakt i styr og stell, få tak i han der med rundkjøringen og hele den bøtta der, så må jo dere også ha en garantisum, for det, la oss si hvis han kroppen er raka blakk, og du får ikke vridd en krone ut av han, så kan jo ikke dere sitte på risikoen med... Nei, vi forskutterer aldri jobber, altså å betale flyreiser og sånn, det er en del kostnader forbundet med å starte en jobb, vi har jo folk som jobber freelance for oss i andre land. Ja, ja. For eksempel der nede så bruker vi kanskje en lokal etterforsker. Ja. Først, sånn at vi har liksom tråkket opp stien, og alt det koster penger, og det får vi jo dekka. Men det kan jo hende at man kommer til et sted hvor det sitter en kar helt i bånd av flaska og kommer aldri opp igjen, så da tjente ikke vi noe mer penger enn det, så da bare reise hjem igjen og avslutte saken. Ja, så dere har en sånn bli fornøyd garanti. Altså, så dere tar ikke 50% av beløpet min, altså, dere tar ikke 200 000 av meg hvis dere ikke får inn en krone, men jeg må på en måte forskuttere selv så klart jobben og etterforskningen. Betaler de flybilletten og det hotellet? Ja, ja, den reiser. Kall det arbeidspenger. Arbeidspenger, ja. Handpeng, som vi sier. Ja. Ja. Ja, for det er en del kostnader forbundet, men alle saker er forskjellige, så... Vi må alltid tråkke opp stien. For det første så må vi sjekke at saken din er sann. For det, noen ganger så har, eller de fleste ganger så har saken to sider. Ja. Så når vi kommer da til han Erik som du lånte den millionen til, så sier han, det er jo ikke sånn. Det var ikke sånn det var. Han har jo gitt meg disse i fyll da. Jeg har jo bildet av det. Ja. Med den kiwi-posen som han har drivet med svarte penger. Ja, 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 ja. Nå skulle vi dele, ikke sant? Ja. Så kommer historien og blir annerledes da. Så det hender at man gjør forlik. Ikke sant? Det er ikke alt man får inn hele beløpet. Jeg vil jo også se for meg at det i mange tilfeller er sånn at altså jeg kommer med den kiwi-posten, så gir jeg det til han Erik. Og så, for han Erik har en idé, og han skal starte en bar nede i Kambodsja, og et vaskeri og noe greier, og styr noe sted. Så det er en litt sånn dodgy investering, og jeg gikk på den at ja, du er liksom her, du dobler penger inn på et år i august. Og da er det liksom, er det gjeld, eller var jeg med på en risiko? Altså, det må være en jungel å danse i. Helt klart. Men det er derfor vi helst vil ha papirer på de tingene vi skal gjøre. At dere har skrivet en avtale på at okay, du har lånet pengene så og så lang tid, du skal få tilbake det og det. Det er det enkleste og reneste som er. Eller at det blir skrevet i et gjeldsbrev. Det er jo absolutt det beste. Men det er litt hvor godt du kjenner Erik da, eller Gunnar, eller hvem det måtte være. Kjenner du en godt, er det liksom litt sånn, nei, vi kjenner hverandre, ikke sant? Det er greit, ikke sant? Men uansett om jeg er kamerater, så er det bedre å skrive den avtalen før, enn at det skal bli problem, eller når problemene dukker opp. Ja. Og det bringer meg egentlig litt inn på det, sånn at hvis du skal ha noen jungeltriks der da, som forhold til at hvis det er noen som sitter og hører her, noen som sitter og vurderer og skal investere i en eller annen skobutikk, eller hva de ønsker, så har det liksom noen tommelfingerregler på hva bør være i orden før du fører over penger til kameraet. Ja, de bør ringe oss faktisk. Før de låner ut? Ja, fordi vi har, og vi gjør sånn screeningjobber. Ok. Så det er bedrifter som ringer oss og betaler for en jobb. Da sjekker vi om du faktisk skal starte det der fantastiske vaskeriet ditt, eller hva noe enn det er, ikke sant? Ja. Eller at det kommer masse penger i andre enden. For du er veldig flink til å snakke, altså som person. Som person, ikke sant? Ja. Du snakker, og de andre skjønner nesten ikke hva du sier, men du skjønner at dette er smart å være med på. Og så er det for sent når du har tatt alle penger og kjøpt deg yacht i Karibien og er borte. Yes. Så den screeningen der sånn, anbefaler vi alle å gjøre. Du låner bort store beløp, så koster det veldig lite å ta en telefon til oss. Ja. Og det vil jo også på en måte kanskje være sånn, hvis jeg skal låne penger da, ta Grete på hjørnet eller et eller annet, og så finner jeg at dere har
tar noen telefoner og lurer på, dere ser August, du driver med det, så tenker jeg litt, kanskje litt mer, ok, jeg får være litt forsiktig med penger her, for dette... Hun, det er noe som skjer. Ja, hun er villig til å følge opp hvis jeg ikke betaler. Ikke sant? Ja. Ja. Så. Det er jo en av de tingene vi jobber med, å skrine, sjekke, kontrollere. For det, i utgangspunktet så var det jo ikke tenkt som en investering I en svindel. Nei. For den personen som har fortalt om dette fantastiske prosjektet, det kunne jo ikke gå galt. Det bare rett frem, det blir fantastisk, og vi skal dele pallen med penger, og alt helt nydelig. Det har jeg hørt før. Beste ideen, ikke sant? Så vi skal endre verdensbildene. Ja. Og bare vi trenger litt mer penger nå, så det I orden. Mm. Så, og da det gjerne ikke noe hold I noe av det. Hva er det du sier for noe du sa? It's no such thing as a free lunch. Det helt riktig. Ja. Ja. Og det jo litt viktig å huske på. For jaggu så går folk blindt inn I veggen som til. Ja. Så, for jeg har jo noen kamerater sånn innmellom, så sier de at du skal være med på et eller annet, så spør jeg, nei, synes jeg det lukter litt. Jeg mener, jeg har hørt noen tilsvarende før, så tenk deg litt om. Ja, ja. Men så blir den grådigheten så stor, at jeg tror at jeg kan låne 100 000, og så skal jeg få igjen 200 om to uker. Altså... Det litt fantastisk. Ja. Ja. Av og til, eller en del ganger så det, så går det jo på grådighet, ikke sant? Spiller på grådighet av det. Ja, ikke sant? Ja. Altså, så det ikke noe stikk under stolen, det. Ja, og det, når du da låner bort x antall kroner, så får du tilbake det dobbelte. Så det finnes ikke noe sted at det skal kunne gå. Det for godt det sant, så det ofte sånn. Ikke sant. Og det har vi jo hatt et eksempel på rundt forbi området. Ja, ja. Så det ja. Du har jo sånn faste, gamle metoder innen svindel, blant annet Ponzi-svindel. Ja. Og for de som ikke, jeg vet ikke, fortell om det kanskje. Ja, kjør. Ja. Der låner jo jeg deg 10 000 kroner, og så får du 20 tilbake, ikke sant? Det sånn. Og så, wow, det var fantastisk, det ble faktisk dobbelt, ikke sant? Og så gjør du den 3-4 ganger. Men nå har jeg funnet det prosjektet, da. Den må inn med minimum 2 mil. Men da får du 4 tilbake, ikke sant? Og da har du allerede blitt varmet opp, ja. Det heter Ponzi. Ja. Med sett Ponzi. Jeg tror det det Fiat-pengesystemet vi lever I nå I dag, så de store økonomene I verden kaller jo det pengesystemet for Ponzi. Ja. Altså du hele tiden avhengig av nye låntagere under for å holde den pyramiden gående. Ja. Ja. Også, for da låner jeg penger, og så gir du penger til neste, og så alle happy. Dette går helt til at du slutter å fylle på bånden, og så smeller alt. Ja. Det smeller alt. Så sitter de toppbrikettene over, så har mjølka ut på toppen. Ja, helt riktig. Sjefen selv og kanskje de første under, da, som greier å få noen penger som ut. Det som et sånn typisk eksempel på det var jo han og Ole Kristian Bach. Oh, ja. Ja, der var jo det at han begynte jo med det så enkelt at du låner meg 25 000, så får du tilbake 6 000 hver sjette måned. Ja. Ja, så gjorde det, altså fikk det, gikk det, eller hver sjette uke, unnskyld. Så gikk det 6 uker, så fikk han tilbake 6 000 kroner. Yes! Så tenkte jeg, fy faen, hvis han hadde 100 000, ikke sant? Ja. Da får jeg 24 000 tilbake. Så har du flere under andre stengene. Ja, ikke sant. Og så var det hundrevis av de som ville være med på det. Og så etter hvert så ble jo beløpene i millionklassen. Da. For folk var jo, og det gikk jo spesielt på grådighet, ikke sant? Og da gikk det på, ja, faen, tenk hvis jeg hadde hatt en million, liksom. Da får jeg 240 000 i hver sjette uke. Jeg får ikke sove igjen, jeg tenker på det. Og det verste av alt, noen av de som var med på det her, spesielt fra den byen du kommer ifra, de fikk jo en del penger tilbake. Ja. Jeg skal ikke påstå at de fikk alt, men de fikk I hvert fall en del penger. Ja. Men hva brukte de penger til? Jo, da kjøpte de en ny bil, da kjøpte de en ny båt. I stedet for å betale gjelda til som de hadde lånt for å få de pengene. Så de lånt opp huset sitt, lånt opp huset til besteforeldre, whatever, liksom. Og så det da hvor lenge det går, og så blir det blåst opp. Dette det helt tragisk, men det den grådigheten I oss som setter oss I den situasjonen. Men det jo helt genialt, da, med tanke på at dere har noen erfaring dere mellom. Så hvis jeg legger frem et fantasiprosjekt som jeg ønsker å putte penger I nå, så kan dere plukke fra hverandre det ganske fort, eller altså, mest sannsynlig allerede ved første øyekast, så kan dere si at August, ta deg en banan, slapp av litt, pust litt av med magen her nå. Så det kanskje, altså en ting på en måte å hjelpe folk å hente inn igjen det de har mistet,
Men er det virkelig en sånn samfunnstjeneste dere kan gjøre, så er det jo nettopp den screening-tinga. Ja. Og skal jeg inn med en million, om jeg da betaler 50 eller 100 000 i forkant, hvis jeg potensielt skal tjene 10 millioner de neste 4 årene, mm. så hva er problemet? Da må det være bedre å cash ut litt først, og så være sikker. Det er bedre å ta på de 50 da. Ja, den hele millionen, ikke sant? Ja, ja. Det er sånn som jeg har kommet noe til meg opp gjennom våren, og så liksom det. Så sier jeg, men faen, hvorfor kom du ikke til meg først? Så du kommer i etterkant. Mm. Du har tapt en million. Hvis du hadde kommet meg først, hadde du tapt bare 900. Ja, ja, ja. Nei, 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 ikke 900, men hadde du tapt bare 100. Der kommer Rolexen fra, jeg så Rolex. Ja, ja. Men det å bli svindlet, en ting er å miste, altså mange som blir, mange, du har jo mange kategorier der, noen har råd til å tape litt penger, og andre har ikke råd til det hele tatt. Og ikke låne bort penger hvis du ikke har råd til å tape det. Nei. Det er jo sånn. Jeg har et godt eksempel på det. Jeg møtte en mann for en del år siden. Han hadde feilinvestert 7 millioner kroner, og ville gjerne få en tilbud fra meg da, om det, hva han kunne gjøre og ikke gjøre. Og så sitter vi der og prater om. Så sier han, når vi er ferdig, satt vi kanskje en halvtime, tre kvarter, og så sier han, jeg tror jeg glemmer hele greien. Ja. Jeg er så redd for at familien min skal få greie på at jeg har vært så tjukk i huet og kastet bort de pengene. Ja. Så jeg tror vi dropper hele greien. Drit i det. Ja, drit i 7 millioner. Ja. Ja. Men for den følelsen sitter den etter å bli lurt. Den er kje. Ja. Så jeg har vært veldig heldig og vært lite lurt, men jeg var i Beijing en gang. Og så satt vi på McDonalds nede i en sånn kjeller, og så var det sånne par som satt og snakket fransk og engelsk og ditt og datt og leste. Og studerte kunst da. Mm. Så de kjørte, de var jævla gode og veldig hyggelig å prate med, og så lurte de om de ville bli med og se inn på galleriet dem, så ditt og datt og styr og stel. Så var de inn og bakater og så på der, det var maling på negler, og det lukta liksom akryl, og det var full pup. Så kjøpte vi noen sånne malerier, det var ikke noe, det var snakk om 400-500 kroner. Mm. Og så to dager etterpå, så havnet jeg inn på Silkeparkedet, så ser jeg bare hundrevis av akkurat samme greier jeg kjøpte. Altså, de tok meg så jævlig bra, så jeg ble såret av vondbråten og alt mulig. Så, men den følelsen her var bare helt krise. Så jeg møtte dem igjen da, uka etterpå på samme makkeren, og det var bare tull. Jeg var ordentlig fornærmet, så det var kjett, for man lurte meg så godt. Jeg tenkte, er du så tjukk i høyest liksom? Gikk du på dem? Ja, jeg har masse rare muligheter. Ser i Afrika også, der borte i ting, ikke sant? Hvor kreative de er for å prøve å lure deg, ikke sant? Hæ? Det er helt... Det er litt fantastisk. Ja, det er jo det, egentlig. Hæ? Så... Det er jo gründere, bare som kunne gjort det på en annen måte. Ja, ja, det er jo det du går på. Og mye av svinnen kommer jo faktisk også fra Afrika, spesielt da på vestkysten. Ja. Det er svindel overalt også. Ja. Det er, du kan ikke bare skylle på afrikanerne. Nei, da, det er ikke bare... Men... Men det er også, tradisjoner for det der. Ja, ja. Det er mye småsvindel også, som aldri blir tatt tak i. Hvis det er småbeløp, så er det... Du gidder ikke. Nei, du gidder ikke. Så det er maleriet ditt, ikke sant? Det henger sikkert på veggen i glass og ramme over peisen. Yes. Som en sånn... Minne. Sånn minne. Men det var så sent som i går. Det var en kar som fikk regning fra patentbyrået i Madrid, eller hvor den var. Og han har patent der. Og såpass, ja. Da traff de jævla flaks, altså. Nei, altså, det ser jo ut som alt er helt, ikke sant? Og det er årlig fornyelse og bla, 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 ikke sant? Også, men hadde han sett på hva heter det? På, ikke KID, men altså på IBAN-nummeret. Ja, når du skal overføre penger ut av den, ikke sant? Ja. Så sto det KZ først, og det er ikke spannet. Det er Kazakhstan. Så det ble 1700 euro rett i søpla. Ja. Ja. Det er sikkert noen som sitter kveldes i frampanjeglas og koster seg stort nå. Da. Ja. Men hvis du ser på den mailen du får i dag, altså jeg får 50 mail i hvert fall hver dag. Det er kanskje en som er noe. Det andre er i hvert fall at det er 4-5 scam. Ja, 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 han er også tullet. Ja. Altså PC-en i går er tom for ikke da, Norton og hele pakka. De er ganske flinke også, ja. Ja, ja. Men altså, når du ikke har aldri hatt en PC, så er det litt vanskelig. Ja. Ja. Men når du prater på scam og svindel og krim da, på kriminalitet, altså, dere har jo hatt noen dager på gata, og så utviklingen nå fra type 70, 80, 90-tallet og frem til er vi i dag, hvordan Nei, altså, før så fantes jo penger, altså sedler. Cash.
Så da rana jo folk på banker og postkontor og gode gamle rana. Gode gamle rana, det er jo borte, ikke sant? Så nå finner de jo andre metoder å tjene penger på da. Ja. Og det blir jo da å svindle noen, stjele på en annen måte. Ja. Ta over ting med å bruke vold og det er mye hardere nå enn det var den gangen sånn sett. Føler du det? Det er røffere på gata. Ja, det er mye tøffere gjenger som står bak. Det er ikke bare nordmenn lenger, nå er det mye utlendinger også. Mm. Som er organisert kriminalitet da. Mm. Så, blant annet den som jeg sa nå, som gikk i Kazakhstan, ikke sant? Det var ja. Jo, det fantes jo ikke på 50, 60, 70-tallet i Norge. Nei, ikke sant. Nei. Men nå får du jo liksom mail fra hele verden med alt mulig rart du skal betale. Du har blitt mye mer internasjonal alt sammen, og i Norge så bor du faktisk 10% av dem er jo fra andre land. Mm. Og noen av de har traumatiske greier bak seg og kommer fra ja, miljøer hvor det er kanskje litt mer normalt å holde på sånn da. Føler du nå at det er kortere ned før at det på en måte blir stikking, skyting, altså ut på bymiljø og i de krimmiljøene? Før så var det litt oversiktlig da, hvem som kjente hvem og hvem som, altså, hvem som drev med hva, uten at det var liksom sånn Gangs of New York med territorium direkte, men kanskje litt mer oversiktlig miljø. Jeg tror det var det før i gamle dager, for å kalle det gamle dager. Det var mer kontroll, og jeg tror også onkel hadde, politiet da, hadde mye mer kontroll i den gangen enn det de har i dag. Ja. Sånn som den nye politigreiene, skal ikke jeg utdanne oss veldig mye om det, men jeg, i hvert fall av de tingene vi er borte i, så virker det som at de har mistet en del av den der nærkontrollen da. Ja. Før så visste, altså i gamle, på 70-tallet så visste jo lensmannen, ok du August, hvis ikke du skjerper noe så går jeg til Bjarne, ikke sant, som er faren din, ikke sant? Ja, ja. Så, og det, de kunne ta de tingene mye fortere og få roe det ned. I dag så har de faktisk, de vet ikke hvem enkelte bor, ikke sant? Og da blir det uoversiktlig, og så begynner tingene å skje. Og så kommer det veldig mye fremmede inn i landet her, som blir mikset opp sammen med nordmenn, og ergo så er det vanskelig. Og jeg vet at politiet også har vanskelighet med å komme inn i utenlandske miljøer. Mm. Ja. Ja, for før så var det sånn at du kjente noen som kjente, altså at du kunne kanskje løse opp i floke før det ble floke da. Nei, byen jeg bor i for eksempel, der er jo politikammeret lagt ned der borte, ikke sant? Da er det 20 minutter fra noe skjer i byen hos meg, ja, til de er på plass. Er det derfor du bor der? Nei, jeg vurderer faktisk å flytte. Jeg blir sånn der dørvakt uten å ha lyst, vet du. Det er sånn minipoliti i byen der. Det sitter og holder igjen folk i 20 minutter til polisen kommer da. Og de som kommer, de er gjerne helt ukjent med folka som er i den byen. Ikke sant? Mens i gamle dager så visste jo lensmannen at nå er den mopeden der stjert igjen. Nå er det opp til Harald, ikke sant? Ja. Nå har han kjørt i fylla. I dag så blir det en kjempesak. Den mopeden havner i trafikken og skader og vold og alt mulig rart, ikke sant? Fordi det ikke er den lokale kunnskapen. Så jeg tror det har blitt verre, eller vet at det har blitt verre. Så noen ganger så virker det sånn at vi går letteste veien, altså, hvis du skal liksom pågripe noe, altså at du tar liksom bare, du kjører rundt og leter etter et skiltlyspære som har gått, eller bak, altså, så stopper du, og så bruker du tid og energi og russer på det, i stedet for kanskje ta tak i. Det har blitt et litt mer sånn overvåkingssamfunn. Ja, det har blitt veldig mye mer overvåkingssamfunn. Altså, Norge er vel det landet etter England, eller i hvert fall etter London, som er mest overvåket med kameraer og sånt. Og så er det kanskje den vanlige mann i gata da, vanlig nordmann, og uten, han er jo egentlig en 100% kar i utgangspunktet. Utgangspunktet. Ja. Det er noen få prosenter som sklir ut. Og, men når de begynner å føle at de blir straffet for noe som i utgangspunktet er så lille, altså, ja. Du har kjørt 5 kilometer for fort. Ja, er det jobben til en myndighet? Ja, ikke sant? Og når de da i tillegg da, at for at du kjører fort, så får du en bot. Ja. Og den bota, den er da inne i statsbudsjettet. Så mye i statsbudsjettet skal vi ta inn i bøter. Nå sto det i avisen her, vi må ta 70 000 førekort. Før sesongen er over. Ja, for at kvota skal fylles. Ja, og da du ødelegger tilliten både til myndigheter og til politiet, ikke sant? Ja, ja. Du tenker på han der som ligger nede i grøfta der, så tar det fordi du kjører 5 kilometer for fort. Ja, samme som modern,
jævla trivelig dame. Mm. 65, det altså, det ikke mye bøll med hun da. Det veldig, veldig jovial, flott dame. Og så, nå har du sånn prikker på sertifikatet, ikke sant? Mm. Jeg, når jeg kjører, så jeg kjører aktivt, så jeg følger med, så jeg legger ofte merke til hvor de står og kommer etter. Mm. Så, har gjort, så nå hadde jeg en sånn 2-3 prikker, så mister jeg lappen sin. Oi. Ja. Og det var liksom bare at jeg satt i sin egen verden og kom litt for fort inn i 40-sone. Mm. Og så altså, så det er bare sånn bambusgreier. Mm. Og da gikk jeg og kjøpte en sånn radarvarsler. Altså det er dame 65, abonnerte da for 149 i måneden, så ble varslet. For det passer veldig dårlig med barnebarn og jobb, altså, og ikke være... Men det er liksom bare, har vi kommet dit liksom? Er mode, og hun kjører bra, ikke sant? Altså, hun er ikke sånn, du er ikke redd med å sitte på med hun. Ja, hun er en fin flyt og fornuftig, ikke noe aggressivt. Men er hun blitt så trafikkfarlig at vi ønsker å sette livet hennes på pause i 6 måneder? Skal hun slutte å få lov til å hente barnebarn på SFO? Altså, er det riktig ressursbruk? Nei, det er ikke det. Det er, jo, det er min mening, personlig mening. Jeg synes det er skummelt å snakke om sånn, fordi vi jobber med politiet i mange saker. Ja. Og jeg tror nok ikke en vanlig politimann egentlig drømmer om å stå og skrive ut fartsbøter. Det er ikke det de ville, vet du. Jeg tror at når de gikk på politihøgskolen, så ville de egentlig fange skurk og røvere sånn som vi gjør. Ja, ja. Så, og det å stå der og skrive det, ja, nå får du 2 prikker, ikke sant, og skal liksom barske deg opp for sitter en vettaskrimt kar i en bil og kjører. Hadde ikke vært så grå i håret og hadde farget av litt gamle mor, så skulle jeg slippe det. Ja, ikke sant. Ja. Men jeg opplevde her 3-4-5 måneder siden etterhånd. Jeg er jo mann i 45 år, og jeg er ikke noe kjekk her, men jeg ser ut som vanlig mennesk, og oppfører meg selv som vanlig mennesk. Har en ryddig, pen bil. Ja, det er din mening. Det er min mening. Ja, vi mener det er noe helt annet. Det er noe helt annet. Og så kommer jeg kjøren igjen med, jeg er 40 sånn, du skal inn til en kunde, og så filme noe greier. Og så møter jeg en politibil. Jeg kommer over en fartstump, og alt særla på, det er ikke noe i hele tatt. Og så ser jeg bare bremselyset komme på i speilet mitt på den politibilen. Så tenkte jeg, jøss, det var rart at den skal bremse ned der. Mm. Og fair enough, da snudde hun, så kommer hun etter, men da har jeg da på den snudd. Så da har jeg svingt deg inn til kunden min, kjører inn der, så kommer hun faen meg etter med blålys og stopper meg. Så tenkte jeg, jøss, det var spesielt. Så da, og dette var liksom tirsdag klokka 11, tar promillekontroll, og så begynner jeg med sånn der filtest på narko, liksom. Så tenkte jeg bare, hva er greia her nå? Nå står jeg liksom utenfor, jeg er ute og gjør en jobb. Og så, når er det hun fant det for godt at, oi, her var det en Mercedes S-klasse, så denne her skal jeg kaste meg etter og stoppe. Så er det riktig? Og så bygger vi tillit. Spurte du da? Hæ? Spurte du? Nei, det kom jeg på etterpå, men jeg ble så perpleks, for jeg tenkte, hva er greia? Og så egentlig skal jeg spørre, hva var grunnen til, ja, til å stoppe? Nei, jeg hadde rett på å sette på kamera på telefonen, så jeg filmet det hele, tilfra det ble usportslig. Ja. Men jeg synes det er veldig rart. Ja, det er veldig spesielt. Og det er jo det er vel ikke det gjengs overalt eller av politiet at det skjer, kanskje. Nei. Men du har noen innimellom som er litt sånn spesielle. Ja. Madamen kjørte nedover på motorveien, firefeltsvei. Hun er 100 km, for det var nå i vinter. Hun kjørte i 90, men hun satt med mobiltelefonen. Ja. Eller i vinter i våre, så blir det. Og så kommer en motorsykkel først bak, det ser hun. Mm. Og hun ligger i 90-100, og trafikken går i venstre feltet forbi. Så kommer sykkelen ut utenfor hvite striper, opp på siden, titter inn i bilen, og da ser jo vedkommende som sitter på den motorsykkelen at hun sitter med mobiltelefonen. Ja. Og så legger han seg bak, og så er det på med blålys. Ja. Han har jo ikke lov til å være på utsiden av den hvite stripa uansett. Nei, ikke sant? Nei. Og inn, og der var det 5000 i bot og 3 prikker. Det er drøyt for... Ja. Fordi at du sitter der, men hvis du hadde hengt den på dansen, så hadde du fått... eller da hadde du ikke fått noe. Nei, ikke sant? Ja. Nå er jo mobilbruk faktisk farlig. Trafikkfarlig at folk sitter og tekster og sånn. Det er mange som ikke... Ja. Så jeg forstår jo at man bruker ressurser på det også. Men time have to fit the crime, på en eller annen måte. Ja. Det må være en likevekt der, da, synes jeg. Men altså, så lenge det er staten som blir svindlet, så får du hjelp, ikke sant? Og mye av de konkursene som vi er borte i, så er det jo, det vet kanskje ikke folk, men når det blir en konkurs, så blir det noen penger igjen i kassa, når ting er solgt, ikke sant? Og da er første pri er jo da lønnsgarantifondet, og så skatt. Mm. Før kreditorer får penger. Ja. Så
Så derfor synes staten seg godt. Og så det nye nå som staten har begynt med, de har begynt å skattlegge skurken. Så vi, en av de rikeste i, på papiret da, i byen hos meg, altså nest rikeste, han, sånn ser det ut, men han en skurk. Jeg så navnet, men jeg tenkte, jøsse navn, det går jo ikke an. Nei. For han har jo vitatt, ikke sant? Ja, ja, ja. Men han hadde svindlet for så mye millioner, og da har staten sagt at ja, det er inntekt, så da skal du skatte av det. Jo, det er det nye. Så vi vurderer nå å saksøke staten, for vi må jo få litt royalties. Ja, vi skal ha royalties på det, helt klart. Ja, ja. Helt klart. Du, når jeg har dere karra inne her, 80-90-tall, altså den jappetiden, altså, hva skjedde på den tiden der? Altså, jeg har fått for lite stories. Men du er for ung, vet du. Ja, jeg er for ung, ja. Men det var jo kål og kokos på den tiden der. Det var gelendrevager, og det var gullklokker, og det var høy sigarføring, og det smalt skikkelig. Ja, det er ikke så rart. Det var jo... Skal jeg ta det, eller du? Du tar det. Ja, det, altså økonomien var jo... Før den tiden du snakker om nå, ja, så var den veldig regulert. Ok. Ja, altså du kunne ikke bare gå i banken og låne til hva du ville på den tiden. Altså, du måtte jo søke konsesjon for å få deg telefon hjemme, og det var ganske... Sær? Ja, ja, sånn var det før. Så når da myndighetene slapp opp at man kunne faktisk lage lån, altså forbrukslån og alt sånt, så var det fint for noen som hadde økonomisk sans. Ja. Fordi de hadde lyst til å bygge den tilbygget på hytta, og så betale det ned ved siden av det, hvor de hadde penger til det. Men jeg husker jeg hadde en ansatt da var jeg ikke gammel, altså. Det må ha vært i midten av 80-tallet. Og han syntes det var kjempegøy da. Han fikk jo sånn kreditkorttilbud i posten hver dag, ikke sant? Så han tok 6 billån og en motorsykkel på samme uka. Så, og han kom jo på jobben og viste frem disse her kjøretøyene, og det var den tiden hvor Golf GT og ja, Mercedes 300T og alt det. Det var kjempekule biler for oss den gangen. Og selvfølgelig nye felger på alle sammen, og ja, ikke sant? Også motorsykkel da. Var den tiden felger kostet penger da? Ja, jeg synes det kostet penger nå, ja. Men, ja, alle felger da, så var det liksom 30 000. Ja, alle hadde jo stålfelger da. Bilen kom med stål. Ja. Så det å få alle, det var, da var du liksom, ja, feite fine felger du har, ja. Det var sånn. Sjef i gata. Og så tenkte jeg, faen, det her går jo aldri bra, ikke sant? Han jobbet jo for meg, så jeg visste jo at han ikke kunne betale alt det der. Så da ringte han fra kontoret. Det var før vi liksom kunne se hvem som ringte. Ja. Og så gjorde jeg om stemmen min, da, for jeg, akkurat sånn er det er en av mine styrker, ja, både dialekt og alt mulig. Og da ringte jeg for interim justitia. Ja. Og vi sender et lite team bort til det nå, og vi skal hende 6 biler av en motorsykkel. Å nei, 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 har sjefen min lovet mer penger denne uka her, så da skal jeg betale alt sammen. Og så bare gjør jeg om stemmen og sier, hei, det er Andy. Å faen. Men han forsto ikke det med matematikken, så han lånte til pipa, og når det smalt, så smalt det jo skikkelig. Men jeg husker jo selv, jeg drev jo næring, og vi hadde jo kort, altså, hva heter det, Statoil-kort og hotellkort og alt sånt, og det var jo, vi dro på plasa, så var jo aldri noen regning. Det kom jo senere. Det kom senere. Så det var veldig mange som fikk en smell. Hvordan så liksom Tigerstaden ut med utesteder og folk ute, og var det liksom... Nei, det tok helt av. Det tok av? Ja, ja. Jeg parkerte jo, jeg hadde Porsche selvfølgelig, det måtte jo ha det. Ja. Langt hår og hølet til Olavbukset. Det var før jeg fikk mage, ikke sant? Så var det litt kort t-skjorte også da, på den tiden, ikke sant? Og så på puben så var det selvfølgelig, men en gang jeg kom inn så åpnet vi bare sjampisen. Og så en av dørvaktene han visste, ok, nå kommer Randy, så da må jeg kjøre den Porsche hjem i kveld. I dag kan du ikke parkere på Karlland og helt tatt, men ja. Så det var litt annerledes, annen tid. Ja, for da var det bøtter med sjampis, og folk kjørte på litt. Men det var ikke noe sånn kriminalitet på det nivå vi ser i dag, sånn internasjonalt. Da, jeg føler i hvert fall at det har blitt mye verre, mye større beløp, at folk blir svimlende når vi forteller om noen av sakene våre, liksom. Ja. Så, og du kunne liksom få deg en på trynet, eller gi en på trynet, og liksom, så var du ferdig med det. Ja, ja. Nå er det jo skyting og knivstikking og brennende fyren i bilen, og altså, vi tenkte jo ikke engang i de tanker den gangen. Husker vi leste om Espen, som ble skutt på gata i Oslo. Ja. Det var jo litt groundbreaking. Ja, men det var det. Det var sånn, wow, finnes det her? Liksom, det er jo reine, hva kalte vi det? Det var sånn... En eller annen sånn skummel serie som gikk på TV som heter Derek eller noe. Ja, ja, ja. Det var litt der, vet du.
Hans gammel SS han. Så han ble så han ble jo fysisk skutt og det sto i avisa liksom så tenkte jeg stakkars mann. Ble skutt i Norge liksom. Det er jo ikke krig her. Men det var så vi hadde jo ikke noe jeg kjente ingen som hadde våpen eller ja, kanskje noen hadde en sånn der liten spikkekniv til fisketurene sine liksom. Men, men i dag så er det bevæpnet ikke på tur ut på byen. Ja, men, ja, nå snakker du om kniv da bare så altså I gamle dager så gikk det jo kanskje med lommekniv, og leddemann, og vanlig kniv for den saks skyld. Men det var jo mye mindre knivstikking da. Nå er det, nå er det forbudt å gå med kniv og lommekniv. Ja. Men det mye mer knivstikking nå enn det var den gangen det var tillatt å ha det. Så det jo også spesielt. Men når du ble skutt, hvor ble du skutt den? Skuddet gikk inn i høyre hofte. Høyre hofte. Og så gikk den inn i hovedpulsåret. Og så brukte den 48 timer, og så inn i hjertet. Ja. Så jeg ble hjerteoperert i en uke etterpå. Ja. Følelsen når du, altså når du ble skutt, tenkte du bare ballet? Det var ikke dette som var planen? Nei, det var jo ikke det. Det var jo i forbindelse med en fyr som skyldte penger. Da. Mm. Og som jeg i min gode fantasi mente at jeg skulle greie å løpe over den gata der og kunne ta den. Før han rakk å skyte? Før han rakk å skyte, det, jeg kom close da. Ja. Så, han sikter jo, når han skyter, så sikter han mot, mot brystet. Ja. Men i, akkurat, da jeg kanskje 3-4 meter fra han, da jeg på vei opp for å sparke ned, ikke sant? Ja. Og på grunn av at jeg da i lufta når han, når han da trekker av, så treffer han meg der i hofta. Ja. Heldigvis gikk det bare på hofta midt, eller ikke midt i, men i hofta hadde det vært midt i, så det hadde vært... Det var til å være for godt, så. Ja, det er helt klart. Og så lander jeg da. Og da altså smerten den du merker jo med en gang at du er truffet men du blir lamma ikke sant ja. Så løper jeg da bare noen få skritt og så får jeg tak i sånn dressjakke og dressjakke på sånn skulderputer ikke sant fikk jeg tak i den der og men da sikter beinet mitt og da går jeg fremme i dag går jeg på rumpa og så han løper bare videre og da løper han inn rundt hjørnet og der står det en fyr og lemper inn blomsterkasser eller hva det var for noe fra bilen sin. Han får gønneren opp i huet og blir ranet for bilen og han stikker om. Ja. Ja. Det var jo noe av det mest alvorlige som vi leste om på den tiden. Husker du årstallet? 90. Akkurat 90. 90 blank? Ja, 90 blank. Ja. Ja. Ja, rett etter jappetida. Rett etter jappetida. Ja. Da begynte det å roe seg litt ned. Så var det action. På ny. Men dere ser jo samfunnet fra alle lag. Altså dere sitter jo ved bord med folk som er på en måte kommet fra møblert hjem, altså som tjener penger, driver business, og som har blitt utsatt fra den mørke siden på en måte. Og dette er jo noe dere har kjent til i mange år. Hvordan går det til dun da, som dere gjorde der? Eller, altså, går vi feil i riktig retning? Man kan ha med så mye mening om det og diskutere det i det hele tatt synes jeg er komplisert fordi man har forskjellige syn på ting. Ja, alt var bedre i gamle dager, var det ikke? Alt var bedre før, bortsett fra håret. Nei, ja. kan jeg få en liten kaffeskvett der borte? Ja. Men nei, det er klart, vi diskuterer jo, prater om det, pandemi og bla bla bla, alle lo av svenskene som gjorde frislipp på det. I dag sitter jo med 90% av Norge er jo vaksinert, ikke sant? Og 90% av de 91 er jo blitt sånn smådement. Jeg husker nesten ikke at jeg kom inn døra her. Så jeg vurderer å saksøke det der sprøyteselskapet hvis jeg husker å gjøre det. Der er det faktisk vært mye bråk. Ja, det er ikke bra. Der kommer det opp mye rart. Det kommer mer og mer. Ja, så jeg droppet den, ja. Så jeg tok den bare ikke, men det var kjent at dette var ikke. Ja, det tror jeg var det smarteste. Men jeg pratet med noen advokater nå, og det er ganske mye søksmål ute og går, og så er det mange som driver å bikke på noen hjertetrøbbel og noen greier. Ja, ja. Så, heldigvis har jeg ikke fått noen hjertetrøbbel, men jeg... Mange har du tatt, du da? Hæ? Mange har du tatt? To. To, ja. Du er ferdig, du ga det ikke mer. To for mye. Nei, men jeg fikk jo covid to ganger også, ja. Og levde jo i hus hvor det var covid-barn, og ja. Så følte jo liksom to år av livet bare ble satt en svær strek over, egentlig. Så ettertid så har jeg liksom tenkt på dumme svensker som bare lot grensen stå opp og bla bla bla, men det var kanskje den lureste måten å gjøre, for det, nå så sliter ikke bare meg, men flere jeg snakker med, sliter med sånn helt, jeg er helt sikker på at jeg husker hva jeg skulle gjøre. Sær? Ja. Så det har skjedd ting med hukommelse altså? Ja.
Covid-hjerne kaller de det. Covid-brain? Covid-brain, ja. Ja, det var sånn, jeg var, tok på ungene og greier, og så var vi på 17. mai, var i Oslo, og så er folk liksom bare... Og så var det noen få måneder før, så var jeg i møte, og så fikk jeg sånn graved, altså det var en servitør som holdt på å gå av hengslene, for at jeg ikke tog på meg munnbindet når jeg reiste meg på bordet, for å gå bort og hente en ny kopp kaffe. Ikke sant? For i det jeg på en måte var i en transport, så skulle jeg ha på det. Og det var litt sånn ordentlig, det var en skikkelig dårlig stemning der, så jeg tenkte at jeg kan bare dra et annet, for jeg ble hatet. Så går det 4 måneder, og så bare står folk og blåser i sånne tuter rundt ørene mine, og alle tråkker på bare, faen hvor farlig var det den der covid-19? Ja, ja. Var det bare, nei, nå verdens helse bare, nei, nå er vi ferdig, nå bare kjør. Ja. Nå heter jo alle disse virusene covid, og dette er jo ikke første gang, altså covid-19, det er den type virus som vi fant i 19, men det var jo 18 og 17 og 16 og videre før det også. Ikke sant? Det er jo en, ja, ja. Er jo en forkjølelsesykdom, kaller det da, ja. Men forskjellige typer virus. Mm. Jeg er mer redd for apekopper, for å se det rett ut og se som en jævla bylle, men... Ja, og du stiller der, du... Ja, ja, veldig, veldig pene pertenter på det, så... Men dette er jo blitt farlig å prate om hvis du har noen mening rundt dette nå. Ja, det var det jeg sa i sted. Så er det konspirasjonsteoretikker og antistater. Ja, men derfor jeg sa det til deg i sted. Altså, det å ha meninger om ting, man skal være litt forsiktig. Jeg synes det er kjedelig egentlig å ta det også på mikrofonen, for det er halvparten av de som hører på. Tenk, faen jævla idiot, selvfølgelig skal du ha sprøyte. Nei, men... Ikke sant? Og den andre halvparten, ja, det er noe sant i det han sier, ikke sant? Så du får aldri... Jeg tror det er over halvparten til å begynne med, for jeg kjenner jo mange som på en måte valgte å ta det og synes dette var greit. Og noen var liksom litt negativt til meg for at jeg valgte å ikke gjøre det. Ja. Så jeg synes det var slitsomt hele opplegget, men mange av dem som har tatt to da, så bare, et drit, jeg tar ikke treeren, eller, og jeg kjenner veldig mange som tok en, og så bare igjen, dette er nå holder det. Mm. Så veldig mange av dem som har på en måte gjort det, sier nå i etterkant. Så jeg tror det begynner å bli ganske sånn flertall at dette var litt kokos. Ja, altså hvis du går inn, så ser du hvem som har tjent penger på det. Ja, det er i hvert fall ikke oss. Nei, men du ser de som stod mest på TV, og som har vært mest på TV gjennom de to årene, ja. Det er de som har tjent mest penger på ja. Akkurat det. Ja. Og det er litt spesielt også. Ser du Volvik liksom ble grisearrestert for å ha prøvd å selge munnbind liksom. Ja. Og nå har han fått fengsels... Det er helt... 45 dager, men ja. Altså hvem... Ja. Igjen da, så kan vi jo gjøre det så jævlig enkelt. Så hvis dere skal nøste opp en sak da, så vil jeg tro at dere første gjør at dere følger penger. Pengestrømmen, ja. Ja, følg pengestrømmen, så kommer du til roten ved et eller annet tidspunkt. Ja. Det handler om å følge penger. Og hvis vi gjør det i tilfellet her da, så ok. Da får folk ta den konklusjonen. Ja, det gjør vi. Det er helt riktig. Vi gjør det i alle saker. Det, altså, det større beløpet blir dessverre blir å bruke det opp. Mm. Sånn er det jo. Med mindre du da, fantaserer i noe afrikansk kokosolje som aldri kom. Og, ja, sånn. Men en annen ting som jeg lurer litt på, som, når dere skal oppsøke noen da, hjemme, altså for dere møter igjen masse forskjellige typer mennesker, gjør dere en form for research som på en måte med, altså du vet jo faen ikke hvem du banker på, altså det kan jo være en kling kokos, ikke sant? Han var jo gæren før, altså jeg skjønner ikke at han har tørt å holde på sånn som han gjorde for noe i dag, og han sier til meg litt om han har møtt hagle i døra og ja, mer rart. Ja, ja, ja. Jeg gjør alltid research når vi skal ut. Ja, finne det. Ja, hvilken type er det, hva han kjører, er det medlem av en skytteklubb, ikke sant? Altså hele, og vi har et team bak som gjør det, det er ja. Veldig sjeldent at vi bare står der på døra. Hva tenker du, Espen, når du bare... Nei, altså, du, når jeg hadde holdt på i gamle dager, for å si det sånn, mm. så hadde jeg ikke noen konsekvensanalyse i det hele tatt, på å gå på døra. Og jeg, ja, ikke sant, du, jeg har jo kommet dit på døra, og så kommer så vidt døra og blir åpnet, ikke sant? Ja. Og så får du dobbeltløpet ut, og så, hva er det du vil? Jeg tror vi har kommet feil ut. Vi beklager. Du tar det selv. Ja, tenker jeg. Ja. Ja, for jeg har jo hørt om folk som på en måte sier at de har reist hjemme til noen, og så har det vist seg at kanskje bare 2-3 uker før, så er det noen andre som har vært der. Mm. Så de har egentlig litt angst, og så har de begynt å dra i seg litt amfetamin, og så har de bevepnet seg, og så, bare, så sto de plutselig på døra der, og så var det bare faen helt kokos. Ja, og det har jo skjedd på grunn av sånne ting da. Ja. Ja. Og, ja, narko er ikke bra. Narko er ikke nei. Det uansett. Men nei, det har skjedd flere ganger det, og med både knivstikking og pistol. Mm. Så det er, de siste årene så har vi vært forskånet for de tingene da. Så bra. Ja. Har du sett filmen Frankenstein? Nei. Den gamle Frankenstein?
kan du se den. Ja, det har kissen hele den. Ok. Ja, den er gammel, god, sånn svart-hvit. Ja, ja, ja. Der syrer mye sammen, mennesker i masse deler. Stemmer, stemmer. Så ser du sånn stitches all over. Ja. Hvis han tok av seg t-skjorta, så er det ganske likt. Han har vært ute i krigen for å si det sånn. Ja. Ja. Så da lærer jeg litt med årene da. Ja, du gjør det. Ja. Da... Jeg har kanskje ikke hatt noen bratt lærekurve, men det er i hvert fall godt å få det. Jo, men han, altså, han lærer seg sikkert å lese situasjoner litt, og, ja, ja, ja. Også, og velge de rette sakene. Da. Ja, da. Ja. Men jeg skjønner jo, men dere er jo utgangspunktet, to kjekke karer som du går og prater med, så hvis folk gidder å prøve, så forstår jeg det på den måten at, at det er mulig. Det er jo det som er jobben vår. Det er å sette oss ned og diskutere og finne ut en løsning. Løsning. Du skylder pengene. Hvordan kan vi greie å få tilbake dette? Hvordan skal vi gjøre det? Ja. Det er jo de tingene vi er ute etter. Vi er ikke interessert til å slå deg ned eller ødelegge deg på noen som helst måte. Vi er interessert til å finne en løsning. Og i hvert fall i 70% av de tilfellene vi har, så får vi til en løsning. Ja. Det er ikke det man sagt at oppdragsgiver blir 100% fornøyd hver gang. Det er ikke sikkert, fordi det var ikke mer å hente hos deg. Nei. Men du var villig til å betale de 50 i stedet for de 70 du skulle ha gjort betalt, ja, ja, ikke sant? Ja. Det er noe inn i hvert fall, ja, ikke sant? Ja. Men sånn, hvis folk har lyst til å få tak i dere... Så får de tak i oss. Ja. Mm. Hva bør de ha på det ene? Altså hvis de har en sak de ønsker å legge frem, hva bør være i orden? Før de helt tatt... Egentlig så skal man ikke... tenke så veldig mye, ta kontakt, og så kan vi analysere for deg om du har en sak eller ikke. Ja. Men det er klart, når vi først kommer til situasjonen hvor vi sier at det høres ut som dette her kan være en sak, så er man jo avhengig av at fyren dokumenterer ting da. Mm. For det er sånn, lånt en kiwi-pose med full av sedler på puben til en kamerat som aldri kom tilbake, den sånne jobbet tar ikke vi, for det er ikke dokumentert overhovedet, ikke sant? Så, men det er veldig mye lån, veldig mye svindel og veldig mye sånne ting som det er bare å komme med, så ser vi på det. Det største feilen folk gjør er at de går rett til en advokat. Nå må ikke noen advokater sitte og høre på dette her, håper jeg. Fordi en advokat, han åpner da en klientkonto, ikke sant? Og så får du betale inn noen penger først, så han har noe å jobbe for, og så setter han og skriver brev til den personen som igjen svarer med en annen advokat, og da er de to advokatene kjempehappy, for da har jo de litt å pusle med. Mm. Da så svarer de hverandre på en sånn standardisert måte. Så. Og da til slutt så sitter du med en advokattrening på 200-300 000, uten å ha løst noe som helst. Mm. Å gjemme seg bak advokat og faktisk politi, er jo det skurken egentlig drømmer om. Altså veldig ofte går jo skurken til politiet når vi har vært her, ikke sant? Ja. Hadde jo en sak her i Hamar hvor vi uten å nevne hvilken sak det var. Altså, og vi gjorde ikke noe galt. Alt ble filmet og sånn, ikke sant? Men han løper rett til politiet og lager en masse baluba og vold og trusler. Og da tok vi og ga politiet en fil med hele hendelsen, for det var jo filmet. Mm. Og da hendet de jo saken på stedet, for det var jo ikke noe case. Nei. Og det er grunnen til at vi kaller den nye podden vår, ja, for henlagt. Der er henlagt. Ja. Er det ofte at dere opplever at folk name-dropper dere, at de bruker navn dere, at de ikke har vært i kontakt, at dere blir involvert i saker? Det vet vi skjer, ja, mange steder. Og det verste tingene er at de har kanskje vært og snakket med meg eller med Andy, og så ja, kommer jeg tilbake, la meg tenke litt og komme tilbake. Og så kommer han aldri tilbake. Men han har brukt navnet, ikke sant? Så går det jo en periode før vi... Og så kommer det tilbake til oss. Vi har såpass mye mennesker rundt omkring som vi kjenner, som alltid får med seg på et eller annet tidspunkt. Mm. Og da er det liksom, hallo? I gamle dager så fikk du dummebøter for sånn. Ja, altså hvis du brukte navnet til sånne folk, så fikk du trøbbel. Men det vi har andre måter i dag. Ja. Ja, for det er jo ikke greit. Nei, det er ikke det. Nei. Skal absolutt du liksom sitte i en avhør for å tro at en person du aldri har møtt for? Eller, altså, ikke sant. Vet ikke hva du snakker om en gang. Nei. Det er jo fokus. Så det er, og det er, men vi vet at det skjer. Ja. Ja. Avslutningsvis, podden, ja, en ting, husk på det at du går inn og bruker det på screening. Altså, hvis du tenker at du skal gjøre en kjempeinvestering i et sånn halvdårlig opplegg, altså det er ikke noe aksjer du kjøper gjennom den norske bank, så ta deg brydderi, ring fagfolk, og så gå gjennom saken først. Det tror jeg kan være kanskje det beste jeg kan få ut av denne podden her i dag. Ja. Men
henlagt? Altså, hva kan vi forvente oss, og når begynner de podda å komme, og hvordan? Nei, vi har kjørt en sånn testpilot-sak nå. Så ligger den ute på Spotify? Nei, den er ikke, den blir ferdig helgen. Ja. På en sak som vi har vært inne og snakket om. Og det er jo veldig proffe folk bak. Det er Stein Jonsen, tidligere Radio 1, som er programleder her. Og så regner vi med at de sier ja til, eller det er de som har kommet med forslaget da, til en deal hvor det skal slippes podcaster ganske jevnlig utover høsten. Mm. Så blir det laget en pitch på, for en av de større TV-kanalene som har invitert oss til å lage en serie da. Ja. Og da blir det jo ikke bare skurkejakt, det blir litt om han og jeg, hvordan vi lever, altså filme litt av det også, ja. At hvordan vi faktisk jobber. Det blir en vlog da, fra hverdagen? Ja, litt, ja. Ølfestivalen på Hamar for eksempel, ikke sant? Når vi kommer dit i dag, så det kommer til å bli folk som... Jeg kommer bort til der, jeg skal inn dit og filme. Ja. Okay. Da kommer det helt sikkert med både selfie-forespørsler og saker. For det er litt mer vi er ute, så folk liksom får følelsen at de kan snakke med oss. Mm. Da har de sak. Er de sakene litt slitsomme når gutta har 3 promille, eller? Det er begge deler. Jeg har jaget folk som har liksom, nesten fotfølt Espen, liksom, som synes det er kult å kjenne Espen, liksom, for da er den i hvert fall trygg. Ja. Men stort sett så får folk seg fint. Ja, det går greit. Ja, ja. Klarer å holde litt avstand og respektere privatlivet litt. Du, takk for at jeg tok deg støen til å slenge innom Nordpodden. Yes. Hyggelig at vi fikk lov til å komme. Ja, det skal bare mangle. Og så er det kommentarfelt på YouTube. Det har fått en del hyggelige kommentarer på forrige podd som vi hadde med deg. Ja. Så det er bare å bruke det kommentarfeltet. Å være vanlig høflig og fine folk. Helt så kommer Espen og så spør jeg. Du er det du skrev der, kamerat. Ja. Og jeg vet hvor du bor. Jeg vet hvor du bor. Takker.